alle kom på Daniel. Simen, og i dag er det 22. desember, og i dag er det julespesial! Ja! Og som dere ser, så har vi hogd ned et juletre i hagen vår, så vi har til og med pyntet det. Så vi tar en titt på det nærmere. Ja! Så da går vi bort til det. Hva synes du det juletreet er, Daniel? Kjempefint! Det er det kuleste juletreet vi har noen har sett. Det har vi hogd ned helt selv! Jo, så det er dritfett! Ja, kjempefett! Ja, da ses vi! Ja, det gjør vi! Vi ses der borte! Nå håper jeg dere fikk en liten titt på det juletreet der. Så nå tenker jeg at vi skal gå ut i stua og bake peppkaker. Så ja, da ses vi der ute! Ja, det gjør vi. Vi må jukse litt, altså. Så vi har kjøpt ferdig kransekake der. Vi tar ikke alt fra bånda. Orker ikke. Det ble ikke peppkake likevel. Nei. Det er kransekakestenger, da. Det lukter som sånn der slim. Må ikke spise. Du sa du ikke skulle spise noe. Nei, vi skal ikke spise. En liten bit. Det er bare å smake. Du kan få fort vondt i magen. Okay. Og da må vi rulle. Jeg bruker den her, jeg bruker kjevle. Ja, du må rulle. Du må ha mindre. Det bare kommer til å klisse seg av det. Ja. Yay. Den flyr. Vi må lage noen... Oi. Skal vi lage en svær kransekake? Nei, vi skal ikke lage kransekake. Vi skal lage kransekakestenger. Så vi skal egentlig bare dele opp med kniv og legge på kakebrettet, og så skal de om i 8-10 minutter. Nå kan jeg leke at jeg er Wenche på TV 2. Ja, mm-hmm. Den eneste forskjellen er at du er mann da. Ja, Wenche er jo ikke mann. Nei, det er helt sant. Du er en dame. Og så legger vi de sånn, to rekker. En katt som har lus. Ja, men du kan ta en kniv. Jeg har den bare like lange. Vi må prøve å få litt system. Hvis dere ser der borte, så ser dere juletreet. Borte der, baki der. Jep. Det ser du akkurat. Ja, det ser du ikke. Ja, det ser du. Det var litt forskjell på de her da. Ja. Den der var jo kjempestor. Jeg vet, jeg var kanskje litt dårlig med det. Det er det små. Og så, sånn. Jeg skal gjøre det så fort jeg kan. Ikke grise. Vi tar bare to rekker på et papir. Ja, vi gjør det. Og de skal 8-10 minutter skal de stekes i ovnen på 190 grader. Men de må være like tynne og sånn da. Hæ? Er det godt? Nei, ikke før de har stekt. Det blir for seint. Det er jo godt det. Er det godt? Ja. Ja. Det smaker som slim. Det var ikke godt. Det var ikke det. Hva er det da? Jeg vet ikke. En meitemark. Det var det jeg prøvde å lage, da. Du får jo besøk, så ligger det boks med full av meitemark, eller? Jeg tror ikke det er noen som har lyst til å spise de. Nei, den er død, den der, da. Den har ikke levd engang, altså. Men vi får ikke tre rader på det brettet. Nei. Eller gjør vi det? Vi kan legge noen den veien. Ja. Vi kan ikke ha det sånn at de smelter i hverandre alle sånne. Putta jeg de... Det var fint mønster da. Oi, den var litt... Veldig fint mønster. Ja, men husk på at de blir litt større, skjønner du? De eser litt ut. Skal jeg ha de sånn da? Har det passet? Da har vi laget sånne... Vanlig stek. Oi! Nå rullet den ene ned. Da er vi på en måte ferdig å bake. Så da... Ja, da ses vi. Da ses vi der inne. Håper dere likte at vi bakte, så da tror jeg vi sier ha det. Så gjerne del videoen med vennene. Gi en like, kommenter. Har du ikke abonnert på den, Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Så ha det!